Vi skal se på eksempel 15.9 fra læreboka, som handler om design av et Butterworth-filter. Oppgaven lyder, vi skal designe et fjerdeordens LP-filter, altså et lavpass, med cutoff-frekvens på 500 Hz og passbånd-gain på 10, med så mange 1 kiloohms resistanse som mulig. Og de trinnene som vi snakket om i forrige film, første det var å finne filterorden. Ja, her var det gitt av oppgaven. Det står at vi skal ha et fjerdeordens filter, så da var det ikke noe mer tvil om det. Punkt 2, lag en kretstegning. Og her er et andreordens lavpassfilter. Her er et til andreordens lavpassfilter. Så der er det to, og der er to. Dette blir til sammen fjerdeordens lavpassfilter. Og så må vi ha et forsterkingsledd på slutten, et sluttrinn, som kan sørge for den passbånd-gainen på 10 som vi ønsket der. Så det var de leddene her, og så er det navnsetting i tillegg da. Og her blir det C1A, C2A, C1B, C2B, og alle disse skal hete R bort igjennom. Og de skulle alle sammen, så mange som mulig, være 1 kiloohm. Ja, så det er jo kanskje det enkleste å bestemme seg for. La alle disse være 1 kiloohm. 1K, 1K, 1K. Og så kan vi la den være 1K også, og så ser vi på den gainen mot slutten. Siden vi nå skal bruke andreordens polynom, eller fjerdeordens system, mener jeg, så må vi se på tabell 15.1. Vi kan bla langt tilbake til den tabellen. Og fjerdeorden, det er den her. Så da får vi de to polynomene der. Det ene, det til venstre, dette polynomet her, det skal da være gitt av det første filtret. Og det andre filtret, det skal sørge for det andre. Og siden vi kobler de i kaskade etter hverandre, så blir resultatet fra den ene filtret multiplisert med resultatet fra det andre filtret. Så husker vi da, denne grei, de er lett å huske. I midtledda 0,765 og 1,848. Og det får vi her, skal vi se. 0,765. Og 1,848. Så her har jeg tatt disse to polynomene som disse to filterne skal gi oss. Og hvis vi nå ser på hva vi kan sammenligne det med lavpassfilterets polynom, som vi så på i forrige film, eller en av de tidligere filmene, så ser vi 0,765. Det må jo være det som det tallet her gir. Så vi ser allerede her at C1A, 2 delt på C1A, det må tilsvare 0,765. Så 2 delt på C1A må være 0,765. Og da kan vi finne størrelsen på komponent C1A, som er 2 over 0,765, og 2,61 farad blir den altså. Foreløpig blir den det, mens vi holder på å designe et såkalt prototypefilter. Så vet vi også at det her skal være 1, for det skal det stå her. For så vidt er det akkurat det samme som står i telleren, og vi kan si at de to skal være 1 begge to. Og det har vi satt opp her. Den er kjent, den er foreløpig ukjent, så C2A den blir 1 på C1A og 0,38 farad når vi designer prototypefiltret. Så nå har vi funnet verdiene til dette her. Det er ikke kilden da. Men dette her har vi funnet verdiene til nå, så nå trenger vi ikke tenke på det mer. Nå skal vi over på dette filtret her. Akkurat samme. Den tilsvarer den. Vi bruker det til å regne ut størrelsen på C1B. Og når vi har regnet ut C1B, så har vi det her. Og vi kan regne ut C2B basert på det. Og det er gjort i disse to formlene her. På den siden. Så nå fant jeg verdiene også på de kondensatorene her, henholdsvis 1,08 farad og 0,924 farad for prototypefiltret. Neste side, da er det skalering. Og siden vi ønsker at R-ene skal ikke være 1 ohm, de skal være 1 kilo ohm, så her skal egentlig stå, oi sånn, her skal stå 1000. Når det står 1 i prototypefilteret.
Det betyr at den KM-en, den må ha en verdi på 1000. Hvis det ganger den originale R-en, prototype R-en, med 1000, så får vi vår nye R, og vi ønsker jo å bruke 1 kilo ohms motstande. Og da vet vi at KM, den 1000. Vi prototypefiltret, det designes ut fra 1 radian per sekund, og vår F-merket, den ønsker vi at skal være 1000 pi, altså 500, og ganger det med 2 pi, så blir det 1000 pi. Det vår F-merket. Og det betyr at skaleringsfaktoren for frekvens, den blir 3141,6. Fordi at det forholdet mellom ønsket frekvens og prototypefrekvens på knekkfrekvensen. Vi har også fra dette skaleringssystemet at den nye C-en, det skulle være gammel verdi på C, og så ganger vi det med en brøk, hvor disse to skaleringsfaktorene, begge to står i nevneren. Og det gjentar vi 4 ganger for de 4 prototypekondensatorene vi hadde allerede, og vi får 4 nye verdier, som disse verdiene her. Og det litt mer normale størrelse. Det størrelse som vi finner i skuffene på labben. Ja, om ikke nøyaktig 831, så ville vi i hvert fall kunne finne noe i nærheten av 800 nanofarad på lab. Og det betyr at vi nå har regnet oss fram til alle de 4 kondensatorene i filteret, og alle de 4 resistansene i filteret, for de skulle være 1 kilo ohm. Gain, den skulle være 10, og det jo forholdet på feedback-motstanden over seriemotstanden, som betyr at feedback-motstanden seriemotstanden ganger med gain, og den en av de som på 1 kilo ohm ganger med 10, så vi får 10 kilo ohm der. Da var alt gjort. Jeg matet det her inn i Multisim, og her vist forskjellen. Når jeg brukte Butterworth-filtret, så fikk jeg en ganske skarp knekk, en overgang mellom de to. Og med kaskade så ser dere at den overgangen litt rundere der. Kaskade, da brukte jeg altså 4 filtre etter hverandre med lik knekkfrekvens på alle 4. Og den knekkfrekvensen var disse 500 hertzene som var i designspekken. Så vi ser at Butterworth-filtret gir en langt mer ideell overgang mellom passbånd og stoppbånd her borte.